Okay, Claude, Faraday, go. Close up. Close up. Go. Pause that. Du holder på 6 dåser nå. Ja, bra. Det bra. Go! Pause that. Halvveis. Go! Pause that. Tre runder igjen. Go! Kunne bruke hendene her. Pause. To runder igjen. Go! Ikke bruk hendene nå. Ikke bruk hendene. Hæ? Ikke bruk hendene. Pause. Siste rund. Go! Og stopp. Åh, hva jævlig flott. Good shit.